Yuda so Yuda. Neither? You are. Neither. Hva er dette? Jeg vet ikke. Hva er dette? Jeg vet ikke. Er det en mann? It looks pretty good here on the beach, right? Sunny Florida, the waves behind me, sun in the sky. Well, in reality, you're going to be 32 degrees. Råre greier! Er det en ko? Er dette en ko?